Anders!
springer ikke å slå langt, og så faller de tilbake igjen ute på meg. To her, jeg faller. Gongen her, ja. Samlås da, samlås. Det er en kapper, ass. Nei, han er jo der. Avkortet! Oi, neste! Ole, Kristian! Ja, du skal være forsiktig.
Thank you.
Hi.
Bra jobba det, Steinar. Kom igjen! Steffen nå! Lasse!
Fra side til side. Ut i arde og rundt og rundt. Og tempo. Tempo. Yeah.
Ardian, det er din Ardian, det er din Ardian. Bra! Allee! Nei! Jeg tar jo ballen. Kom litt opp, da.
kan gå. 43, bra. En gang til, hjem. Ja. Yes. Yes. Hold it!
Kula.
Dere kropp, 5 minutter.
Martin! Martin! Yeah.
Ja, hvis du klarer. Bra! Limmer den hjelp.
altså. Da må benken deres skutte litt lenger opp. Ja. Forrygg. Oi, stopp. Nå, Ola. Arit. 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 Ja, lille her. Greit. Nei, ikke det. Nei! Nei!
Martin, press opp! Høyre, høyre, høyre! Hva er det?
Kom igjen!
Ja, ligger på!